Her om dagen, da jeg sa til lille typa mi, jeg elsker deg, så sier hun spontant, ja, jeg vet det. Du trenger ikke å si det. Deilig at hun bare vet jeg elsker henne, som om det er verdens mest naturlige ting. Selvtilliten er på topp. Men hvor har jeg deg? Hver uke så møter jeg mange par som er usikre på kjærligheten til hverandre, eller kanskje enda mer usikre på, eller føler seg ikke elsket av den andre. Og det handler om selvtillit. Selvtillit på hvor vi har hverandre i forholdet. Jeg snakket om et par her om dagen som var konfliktsky sånn som mange er, og usikre på hvor de hadde hverandre. De følte seg ikke elsket av den andre, og de følte å være redde for at forholdet var på randen. Noe egentlig ingen av dem ville. Så fikk vi rydda opp i usikkerheten da, og så fikk de finne ut hva det er som skal til for å uttrykke kjærlighet overfor hverandre, eller få den andre til å føle seg elsket. Hun trengte at han holdt rundt henne, uten å stille så mange spørsmål, uten å komme med løsninger, bare holde rundt henne. Mens han trengte ord, han trengte å høre at hun var glad i han, at han betydde noe for henne, at han var bra nok som mann. Du vet at når vi får drivstoff på bilen, så er det fart på den. Og sånn er det med forholdet også. Vi trenger drivstoff på forholdet vårt, og det handler om å føles elsket av den andre. Men det å uttrykke kjærlighet kan være på så mange måter, og det er som oftest ikke samme måte vi uttrykker, eller vi trenger å føle oss elsket av den andre. Det kan være at vi uttrykker kjærlighet på en annen måte enn partneren trenger. En måte å finne det ut på er selvfølgelig å spørre. Og så kan man spørre ut ifra kunnskapen om de fem kjærlighetsspråkene, for eksempel, som handler om tid. Er det det at du bare setter av tid til meg fremfor noe annet? At du legger vekk telefonen, at du legger vekk noe annet som er viktig for deg for å være sammen med meg? Det kan være 2 minutter nå og da, og det kan være en lengre date innimellom. Men følelsen av at du betyr mer for meg enn iPhone, for eksempel. Eller jobben. Eller er det det at man gjør tjenester for hverandre? At man hjelper hverandre med å bære ut søpla, rydde i huset, handle på butikken, det som må til i en hverdag som familie. Eller dreier det seg om gaver, en blomst i ny og ned, en gave av ulikt slag som viser at jeg er glad i deg. Eller handler det om ord, at jeg sier jeg er glad i deg, at jeg må si at du betyr mye for meg. Kanskje er du den som responderer best på å få tilbakemelding på det du gjør og søker det, eller kanskje er det den som trenger mer å vite at du er viktig for meg, og du er bra nok sånn som du er. Test ut. Eller kanskje handler det om fysisk nærhet. Det å bare være nær. Det er ikke nødvendigvis sånn at det må være full pakke hver gang, men at det er kjærtegn i løpet av dagen. Holde i hånda, stryke på kinnet, være nær i løpet av dagen. En måte å finne det ut på er selvfølgelig å ta kjærlighetsspråktesten, som jeg har lagt ved her i bloggen. Men det er også like nyttig å spørre den andre, hva er det som skal til for at du føler deg elsket av meg? Og kanskje merker du det beste ved å spørre, hva savner du at jeg gjør overfor deg? Jeg oppmuntrer dere til å teste ut dette her, og få dreisen på dette med å uttrykke kjærlighet på kanskje en annen måte enn det du er vant til, som vil skape gode, varme følelser mellom dere, og så kan sveive i gang motoren på ny igjen. Jeg har vært vitne til utrolige forandringer for par bare ved at de fikk dreisen på dette med kjærlighetsspråkene. Så lykke til, test ut og se hva det er som skal til for at du føler deg elsket, og hva som skal til for at din partner føler seg elsket av deg.